two more competitors to go, and the first Norwegian challenger, Nanna Bjone. Jeg heter Nanna, 51 år, bor I Hoff I Vestfold, sammen med min kjære Thomas og våre tre tenåringer, Lea, Jim og Troy. Jeg jobber på Hoff skole som lærer, og der trives jeg kjempegodt. Jeg har representert Norge på tre forskjellige landslag. Det fitness, kroppsbygging og strongwoman. Jeg vokste opp I Oslo, og jeg har en søster, Mari, som tre år yngre enn meg. Når det gjelder oppvekst ellers, så hadde vi et aktivt liv. Vi turna altså hver dag, det var ikke treninger hver dag, men vi hadde treninger fra 2 til 3 timer, 4 til 5 ganger I uka. Og da vi hadde fri, så var det styrketrening vi måtte gjøre. Vi hadde eget styrketreningsprogram. Og det styrketreningsprogrammet, det husker jeg en dag I dag, tror jeg. For vi gjorde det så mange ganger. Når det gjaldt turen ellers, så måtte jeg dessverre slutte med turen. Da jeg var sånn 13 år. Fordi at jeg hadde så mye vondt I ryggen. Det at jeg skulle bli interessert I vekter, det var egentlig litt tilfeldig. Det var, jeg kan jo si nesten at det var takket være at jeg hadde vondt I ryggen. Fordi at jeg, når jeg var på idrettshøyskolen og fikk hjelp av Svante, så jeg på skøyteløperne trene med vekter. Og holde på å bli sterkere og sterkere der. Sånn. Jeg synes det så kjempefascinerende ut. Og jeg måtte begynne med mye styrketrening selv. Jeg begynte ikke med vekter enda. Men da jeg kom over til USA som utvekslingsstudent, så gikk jeg på William Penn High School. Og der var det mange amerikanske fotballspillere og brytere som trente med vekter. Vi hadde eget gym på skolen. Og da ble jeg med noen cheerleadere, og så holdt vi på med vekter der. Jeg synes det var kjempegøy. Men det som gjorde at jeg ville være med og konkurrere, det var egentlig da jeg flyttet og begynte på master I Los Angeles. Så var det LA Fitness, de hadde ganske mye konkurranser der, bare internt på treningssenteret. Sånne fysikkonkurranser hvor du skulle se hvor mange repetisjoner du klarte på så din egen kroppsvekt, på benkpress for eksempel. Du skulle ta push-ups, også chins, løpehinderløyper. Så da slang jeg meg på en sånn konkurranse, og den vant jeg. Så det var den første konkurransen jeg var med. Det var I 1991. Og deretter så fikk jeg lyst til, da fikk litt smaken på det å trene enda hardere med vekter. Så tenkte jeg at vi hadde ikke noen fitnesskonkurranser I Norge, eller fysikkonkurranser, så da ble det kroppsbygging som var den som var nærmest. Så det var egentlig litt tilfeldig. Den første konkurransen jeg var med I Norge, det var Hamar Grand Prix I 1991. Og da stilte jeg for den klubben som mest kjent, og det var fra Harald, som selvfølgelig har gjort, kunne ikke vært det samme kroppsbygger og fitness Norge uten Haralds gym. Og klubben het da Klubb ABC. Jeg hadde det utrolig moro på den konkurransen.
Jeg stilte nok ikke akkurat I min beste form, eller jeg trodde jo selv at jeg var I form, men jeg hadde det fryktelig moro. Og jeg fikk I hvert fall beskjed om at om ikke jeg var den med best, I best form, så var jeg I hvert fall den blideste på scenen, så jeg koste meg veldig på scenen. Etter at jeg hadde vært med I en konkurranse, så skjønte jeg vel at dette her var noe jeg hadde lyst til å gjøre mer av. Jeg syntes det var spennende, så jeg fortsatte da med kroppsbygging I den aller letteste klassen, minus 52 kilos klassen, og var med I 1992 både på NM og Grand Prix og ble kvalifisert til nordisk. Jeg tok en annen plass der. EM var jeg med på. Første gangen jeg var med der, det var en syvende plass. VM var jeg med på. Der tok jeg en 11. Var også med I VM I par. Så det ble et veldig aktivt år. Ble litt bitt av basillen. Så det var spennende. Og så fortsatte egentlig bare Det blir mer og mer spennende etter hvert. Det ble litt konferansierjobber innimellom. Jeg var konferansier på forskjellige kroppsbygger, fitnesskonkurranser, strongman-konkurranser og også idrettsgalla I Haugesund. Så det var ordentlig moro. Det var en ting som jeg egentlig synes ga meg mye. Jeg måtte gi avkall på det etter hvert som ungene kom, for det ble veldig krevende å skulle være borte så mye fra de. I tillegg til at jeg hadde treningsseminarer og kostholdsseminarer. Startet eget gym I Hokksund på den tiden, og var veldig opptatt av også det å kunne hjelpe andre og lære å trene. Og I tillegg lære å spise riktig for å kunne få en bedre livsstil. Det var både unge og gamle, egentlig. I tillegg så konkurrerte jeg. Det tok jo tid å bygge muskler. Ja, I 94 så hadde jeg et veldig aktivt år. Hadde brukt et år på å prøve å bygge litt mer muskler I 93. Det tar jo fryktelig lang tid å bare klare opp. Bygge 1 kilo muskler. Så jeg var med da både, eller I det meste som kunne være med på, tror jeg, egentlig det året. Her litt resultater fra det. Det var I par I 94, og så har jeg vel, nei, jeg hadde par I 94, men den har jeg ikke her. Men her individuelt 94, damer minus 57. Da kvalifiserte jeg meg til VM. Da stilte jeg minus 52. Og det var gøy. Der hadde jeg ingen idé om at jeg skulle klare å komme til finalen. Så klarte jeg en 4. plass. Så det var kjempegøy. Denne her da, som jeg ble kjempefornøyd med. Det var jo så sjelden å få en premie som var en statue. Og det jo nesten sånn kroppsbyggere tenker på kroppen. Altså som en statue hvor du prøver å bli mest mulig symmetrisk. Tenker kropp på en helt annen måte enn andre. Liksom, åja, nå må vi jobbe litt med latsen din, med ryggen da, eller man må ha litt dårlig bakside lår, altså hamstrings, må du jobbe med det. Man tenker helt annerledes enn andre idretter. Det som morsomt, det var det at jeg fikk en 3.-plass der. Jeg ble altså så glad. Den her holdt jeg. Vi holdt på. Jeg slapp den ikke. Jeg var så redd noen skulle ta den fra meg, at de hadde gjort en regnefeil. Det at jeg hadde vondt I ryggen, det har faktisk medført at smerteterskelen min har blitt høyere. Og derfor så har jeg også fått en forståelse for kropp på en annen måte. Det at jeg faktisk må trene for å få det bedre. Jeg kan ikke bare legge meg ned. Da blir det bare verre. Så det å finne de idrettene da som jeg kunne holde på med uten å få vondt, det var essensielt for meg som var så fryktelig glad I idrett. Så vil jeg si det at det har gjort at jeg også har klart å få til å prestere det jeg har gjort I idretten. For du må faktisk ha ganske mye vondt for å kunne klare å prestere. Det ble også veldig moro for meg å kunne få lov til å være med på mange fotoshoots.
Vi hadde var hadde noen sponsorer, Valeo blant annet og Multipower og Twinlab og Cefa. Så det ble ganske mange fotoshoots med de. Og den som jeg husker kanskje aller best, som betydde mye for meg, det var at jeg ble flytt over, fikk gratis billett over til USA, flyttet til Chicago, og ble plukket opp da av limousin på flyplassen, og rett inn på fotoshoot på Valeo, som har treningsbelter og treningsutstyr og handsker, og skulle være eller modell for dem mens jeg hadde på meg belte og handskene deres da. Og det blir jeg følte meg jo som den viktige personen da, blir hentet I limousin og flydde over og greier. Det synes jeg var utrolig moro, og de var så greie de som eide Valeo. Fabrikken, de var utrolig oppmerksomme og snille. Jeg ikke helt sikker på hvordan det egentlig... De så et bilde av meg. Jeg spurte hvorfor I alle dager valgte dere meg I forhold til den kampanjen de skulle ha. Og da sa de det at de hadde sett bilder av meg I noen Muslim Fitness og blader. Og da falt de for den naturligheten min da, som de ville at... deres treningsutstyr også skulle representere. Så det var moro, egentlig. Det var, jeg var mye I media på tidlig 90-tallet, og I forbindelse med det så ble det en del TV-programmer også, som jeg var gjest I forskjellige TV-program. Og et av TV-programmene som gikk da, het Ønskebrønnen. Det var med Knut Bjørnsson som programleder. Og da var det jeg som ønsket å treffe meg, for da hadde det stått en del om meg I forbindelse med trening I blader. Og det var veldig moro, fordi at jeg har truffet henne I ettertid, og hun bor I Sande nå. Og det synes jeg kanskje var en av de tingene som var spesielt, da, at noen faktisk skulle ønske å treffe meg og, og bli inspirert av meg. Da. Så jeg håper jo at jeg har kunnet inspirere noen opp gjennom året, og kanskje jeg fortsetter å inspirere noen. Det håper jeg. Mitt første møte med Arnold, det var egentlig ganske unikt, fordi at dette var på Pacific Lutheran University, PLU, I Tacoma, Washington, som jeg fikk gleden av å oppleve Arnold som var ansatt da av gamle president Bush I forbindelse med at han skulle få da ungdom og barn og unge I USA til å komme I bedre form og spise bedre, Så han var rundt I hele USA og hadde seminarer, treningsseminarer da, for studenter blant annet. Og siden jeg kjente scenen inn og ut fra teaterbakgrunnen min, så visste jo, kunne jeg alle inngangene til backstage. Og da fikk jeg kommet meg inn der og møtte Arnold bak scenen etter at han hadde hatt sitt seminar. Og da fikk jeg en god prat med han. Jeg fikk blant annet diskutert dette her med trening og barn og styrke, som egentlig var ganske kontroversielt I forhold til hva Arnold presenterte. Og han var jo en som tidlig ville at barn faktisk skulle konsentrere seg om styrke, til og med små vekter, men under veiledning av voksne. Og han var en utrolig hyggelig og inspirerende fyr, må jeg si. Han ga mye av seg selv bare med den lille praten vi hadde, selv om det var selvfølgelig noen livvakter rundt den. Så tok han seg tid til å svare på spørsmål og til og med stille meg spørsmål. Så det betydde mye for meg. Andre ting som jeg synes var har betydd mye for meg, det klart det at det å drive et eget gym, legge alt annet på hylla, når man fant ut at det var idretten man skulle satse på, og det å skulle hjelpe andre å komme I form, det noe som har satt spor. Jeg hadde vanvittig bra miljø I forbindelse med at det var folk I alle aldre som trente. Og det at jeg kunne ha kostseminarer, for eksempel, og treningsseminarer på gymmet og også rundt omkring I Norge og I andre land,
gjorde det at man fikk ganske mange gode opplevelser og spørsmål av folk, og så fikk man muligheten til å følge de opp og se at det faktisk de fikk framgang. En som det var ekstra gøy å møte, det var den tidligere golfgym-eieren Ed Connors. Det var på Venice Beach, som original golfgym ligger på. Han åpnet hjemmet sitt for mange I treningsbransjen, og jeg var en av dem, og det var jeg utrolig stolt av. Han hadde blant annet Lee Priest på besøk den ene gangen jeg var der, og tidligere så hadde han også hatt besøk av ingen ringere enn Gunnar Røsbø fra Norge. I tillegg så introduserte han meg også til en fotograf, som har betydd mye I forbindelse med kroppsbygging opp igjennom året, og det var Art Seller. Han dessverre død, men han fikk jeg oppleve fotoshoot med. Han hadde egentlig pensjonert seg, men hadde en fotoshoot med han både på Venice Beach og Goldskum, som var uforglemmelig. Han har tatt de flotte bildene som inne I Goldskum på Venice Beach av alle de mest kjente kroppsbyggerne opp igjennom tidene. Så både Arnold og Frank Zane og så videre. Han virkelig var en mann som jeg fikk stor respekt for. Sorry, Mecca of bodybuilding. Alle de store stjernene har vært her trent. Og så kommer vi da. Når det gjelder andre ting som jeg har opplevd, som jeg har vært helt uventet, så var det at ofte når man I USA, så det på en måte mulighetenes land. Det det første stedet hvor jeg har opplevd at man faktisk får respekt for muskler. I forhold til I Norge så det veldig mange fordommer ute og går når det gjelder det å skulle ha muskler og holde på med en sånn idrett som egentlig veldig forhatt. Det var jo ingen som egentlig forstod hvorfor jeg begynte med det. Hvorfor kunne jeg ikke velge en eller annen akseptert idrett når jeg kunne på en måte satse på hvilken idrett jeg ville. Men årsaken var jo ryggen min, og at jeg måtte velge noe som faktisk jeg kunne trene uten at jeg skulle bli skadet. Og at jeg ville bevise at det ikke alle som skal settes I en bås fordi at de har muskler. Alle ikke like. Og jeg synes det ganske fordomsfullt fortsatt egentlig I mange steder I verden, og også I Norge, på hvordan man ser på det med muskel og muskelbygging. Så det fitness. Her jeg sammen med Lena Johansen, som ble proff. Jeg ble kvalifisert som proff, var vel første som ble ringt og fikk vite at jeg var proffkvalifisert I fitness. Det var stort. Kjempemål. Jeg valgte da å gi meg, jeg visste at de friprogrammene som skulle til for å gjøre det bra der, det innebar så mye turmomenter som ville gå på ryggen min at det passet ikke meg, men Lena derimot, hun klarte det kjempebra som proff etterpå, så det var gøy. Her må jeg faktisk skrive autografer på bildet, signere bilder. Det også litt komisk, her jeg vel I Spania. Jeg hadde treningsseminar og kostseminar rundt omkring I mange land. Så det fra EM I fitness, San Marino.
Ja, det jo noen minner da, som jeg samlet I alle disse permene og bladene. Jeg har ikke klart å samle på alt, men jeg har klart å samle på noe. Det litt morsomt å se tilbake igjen på at man har hjulpet noen som har slitt med forskjellige typer sykdommer. Og det med trening og vekttrening og generelt kosthold, det har blitt mer og mer I tida nå. Så det litt gøy å se at dette var jo allerede på begynnelsen av 90-tallet. Og her det også litt fra BHK Sportsmagasin, som jeg skrev for. Jeg var veldig, veldig glad I å skrive alt I hvert. Så jeg begynte jo egentlig med å skrive for Vi Menn. Der hadde jeg kommet I form med noen av en sånn spalte, hvor jeg skulle prøve å få leserne til Vi Menn å komme I form. Da. Vi trengte litt kost- og treningsveiledning, og det var kjempegøy å skrive der. Og så ble jeg spurt av en som har betydd utrolig mye for hele bransjen da, I Skandinavia. Det Ove Rytter, som hadde BHK Sportsmagasin. Så ble jeg da skribent der. Det var kjempemoro. Da lærte jeg utrolig mye. Jeg fikk lov til å treffe så mange fine folk. Utenom det så fikk jeg jo også, jeg var så heldig at jeg fikk oppleve og treffe ganske mange kjente folk I bransjer som jeg I utgangspunktet ikke hadde tenkt at jeg skulle få muligheten til å treffe I forbindelse med alle treningsseminarene og kostseminarene og sponsorer. Så var jeg med på en fitnessmesse I Tyskland, FIBO-messa. Og der fikk jeg treffe Sylvester Stallone, og det var ganske morsomt. Han skulle promotere et nytt kosttilskudd, og da fikk treffe han, og det var en veldig hyggelig kar. Siste kroppsbyggekonkurransen jeg var med på var I NM 1996. Jeg ga meg, jeg synes egentlig at jeg hadde fått gjort mitt, både etter at jeg kvalifiserte som proff I fitness, og også hadde gitt mitt I kroppsbygging. Så jeg tenkte at nå har jeg lyst til å fokusere på å hjelpe andre, komme I form, enda mer. Men så fikk jeg tilbud om å bli med på Skandinavias sterkeste kvinne, og det var jo egentlig helt lattelig, når jeg ser tilbake på det, lille meg, sammen med de ganske store, 10-20 cm større damer og tyngre damer enn meg. Men jeg var med, og det var morsomt, så jeg har vært med på det en gang. Etter å ha konkurrert I såpass mange år, så følte jeg det at jeg egentlig hadde lyst til å gi meg med konkurranser. Og det ble fokus på familie og etter hvert barn I stedet. Så valgte jeg å ta videreutdanning, eller mer utdanning, da, som lærer. Og det det som jeg har hatt fokus på hele tiden. Og det ganske morsomt fordi at jeg har nok alltid hatt en lærer I meg. Blitt stadig vekk anbefalt å gå den veien, og jeg synes det utrolig morsomt og givende. Etter hvert som tiden har gått, så har det blitt til at jeg ikke har trent så mye. Jeg har vært med på duatlon, hofftoppers, titoppers. Første året det var arrangert, og da vant jeg. Det var kjempegøy, men det var veldig hardt også samtidig. Men jeg liker jo å være aktiv både med terrengsykling, landeveissykling, løping, og trene I treningssenter, gå på truger, gå turer med venner. Jeg liker egentlig klatre, jeg liker masse variert. Men det blir ikke til at jeg har samme energi, eller har muligheten til å trene på samme måte selvfølgelig. Så nå trener jeg kanskje, noen ganger så trener jeg flere ganger I uka, og andre uker så trener jeg veldig lite. Når det gjelder planer videre, så Thomas og jeg veldig fokusert på barna, følge opp de.
selvfølgelig, i tillegg til jobb. Men det å kunne finne ut om barna faktisk kommer til å følge I noen av våres fotspor, det blir jo spennende. Vi har idrettsbakgrunn begge to, og Thomas han har holdt på med fotball, og faren min, Lars, han har holdt på med fotball. I tillegg har Thomas bakgrunn fra strongman. Han ble nummer to I NM og holdt på med det en stund også. Og nå har vi mellomste sønn Jim, som med på akademiet I Mjøndalen og spiller for MIFU 17 og trives veldig godt der. Når det gjelder yngstemann, så holder han på kjempeglad I løping. Og vi har løpetradisjoner I familien også, både med søsteren min, som har vært på landslaget I friidrett I mange, mange år. Og moren min var veldig god I løping, og faren til Thomas, han var landslagsutøver på juniorlandslaget I skiskytting, og var også veldig god I løping og sykling. Og, så vi har mange idrettsprestasjoner bak oss I familien. Og så har vi eldstedatteren vår, Lea, som blitt fryktelig glad I å trene på treningssenter. Og hun kunne egentlig ha begynt med hvilken som helst idrett, men hun har trivet nå veldig godt på treningssenteret. Og når det gjelder planer ellers, siden jeg jobber hver dag med barn og unge, og så håper jeg jo at jeg skal kunne inspirere noen av elevene mine til å bli glad I kroppsøving, bli glad I å være fysisk aktiv, og ikke minst også bli glad I sin egen kropp, det å kunne lære å spise riktig og bevege seg I forhold til å få en sunn livsstil, det synes jeg så viktig, det like viktig som en god utdannelse. Jeg håper at jeg skal kunne en gang få gjort noe videre med akkurat det, og inspirere unge. Føler at jeg har gjennom disse kontroversielle idrettene og de andre idrettene jeg har holdt på med, så har jeg fått en kjennskap til kropp som kanskje annerledes enn mange andre. At det har faktisk gjort at jeg tror jeg kanskje kan hjelpe flere med å tenke på kropp på en annen måte, på en sunn måte. Paradoksalt kan man vel egentlig si, men jeg føler at det jeg sitter inne med mye kunnskap der som jeg håper jeg kan få formidlet, og kanskje også få skrevet på en eller annen måte.